gå! Nei, det var sånn som morsan hadde med. Sånn ja, så går du bare litt uti, og så får du biten. Oi! Bare. Wow! Og så bare går du. Så bare si runde. Runde. Flott, og du tør å gå for det. Vil du få noe annet, så kan du hjelpe i gang. Hvor forsvann det? Og her kom sannsynligvis lukta over. Kan du bestemme om du vil rope til figuranten? Hvor er du? Og så bare løp du. Stalt og kan. Oi, det var alt, ja. Wow. Går du etter et par skritt, se hva du gjør da, sånn ja. Jajamän! Jajamän! Väldigt bra! Ta emot oss. Den jenta kun! Denne hunden kommer vi til å stoppe med dette slaget. Jag ska förklara hvor. Förlåt alltså! Oj, vad du kun! Oj, vad du kun! Vi går finna. Hvor var den? Thank you.